Velkommen til Roger That. I dag skal vi ta opp denne juledansen, dansen rundt juletreet, spillet for galleriet. Dere så vitnet i påsken, Erna Solberg, KrF Hareide og Listhaug liksom. Det var drama, hennes drama som ble satt opp mot hverandre. Så trekkes Listhaug ut, og så kommer fra First House Tor Mikkel Wara. Hva korrupsjon, spør jeg da? Hvordan kan man ta inn definisjonen på korrupsjon? Det å kjøpe seg politisk påvirkning og makt. Tor Mikkel Wara kommer fra First House og sitter med et nettverk hvor han tar betalt og tatt betalt og gjort dette i mange år. Han skal nå inn og smi norske lover. Hallo! Hvor langt skal dette gå? Dette en elitisme. Hva korrupsjon, Erna Solberg? Hva? Så si etterpå så drama, så skal komme liksom KrF-en, Hareide, pipene, og så skal Erna ta han inn under skjørtet sitt. Alle skal inn under skjørtet. De skal holde på i 14 dager med et show for oss folket, bruke masse skattepenger, søle det bort på dramaer uten egentlig noe virkelighet, annet enn å skape PR for politikere og elitismen. Vi kan ikke ha det sånn. Folket må våkne. Folket har ikke de riktige lederne, sånn som denne elitismen har utviklet seg. First House. Sylvia Listhaug kommer fra First House. Tor Mikkel Wara kommer fra First House. Og det flere som kommer fra First House. Hvor varm disse koblingene blitt til X Kruses med Jan Erik Larsen etter som jobbet for Stoltenberg og Bjarne Håkon Hansen som jobbet i sin tid for også Arbeiderpartiet. Disse PR-medieselskapene, kommunikasjonsselskapene, koblinger til regjeringen og First House, også med Per Høyby, bror til Mette Marit, som jobber så tett med regjeringen. Multikonsult, en av de som dro inn mest penger på stortingsgarasjen, vår tids ran med hvite hansker. Enorme overskridelser. Multikonsult er også en kunde av First House. Og hvorfor benyttet ikke staten, for eksempel statens egne, til å fikse mange av disse tingene? Poenget mitt sjekk den koblingen mellom First House og regjeringen. Det sitter Tor Mikkel Wara der nå som smir norske lover. Han har hele kundepotensial til First House og de rundt dem som han gir hvilke fordeler, det aner ikke du og jeg. Vi kan ikke ha det sånn. Uten karantene opp popper han inn etter en konflikt mellom Listhaug og KrF. Og så etterpå så skal KrF-en også inn i varmen, Hareide under skjørtet igjen. Og nå har vi et nytt skuespill. Per Sandberg. Og nå skal Listhaug inn. Nå det snart inn under skjørtet igjen. Altså det akkurat som at disse Per Sandberg beskriver Erna Solberg som den beste statsminister på alle mulige måter. Hva slags statsminister dette? Ingen konsekvenser for statsråder, annet enn at enten blir de forfremmet til fylkesmann, sånn som Valgerd Svarstad Haugland ble etter KrF, og et enormt valgledende nederlag, og sitter der i en vernet jobb og sjef. Fylkesmann og Oslo Akershus. Jeg fatter ikke at det mulig at ikke folk ser dette, at ikke folk gjør noe med det. Politikere går over i toppbetalte jobber, de risikerer ingenting, noen av de, det bare et skuespill, et fesjå på skjermen, et meningsløst spill for galleriet, et pengesluk, pengesløs, med våre skattepenger, og det kan ikke holde på sånn lenger. Folket må våkne. Jeg klar, King of Kings klar, Erna Solberg, når skal du svare på mine brev, min henvendelse til statsministerens kontor, hvor du på 2,5 måneder ikke har svart ennå.
Hvorfor svarer ikke du meg, Erna Solberg? Vår statsminister, er du en statsminister også for meg, eller er du ikke det? Er jeg en del av Norge, eller er jeg ikke det? Hva slags demokrati er det du representerer? Erna Solberg, inviter meg til et møte umiddelbart. Koblinger som First House, Kruse, Smith, alt dette greiene her, må opp til debatt i samfunnet. Vi kan ikke ha det sånn. Det går ikke. Vi som ser, vi ser, og vi er helt lei av det spillet, dansen rundt juletrefoten. Yes! Russia That, King of Kings, er til stede og hjelper deg og folket med folkeopplysning for rett vei til fred og vekst og velstand i samfunnet vårt. Yes!